Og straks overtar Kåre Siem kraken her. Den holder? Ja, det vil vise seg. Det vil vise seg, ja. Ja, du skal også inn på noe med dette med å liste seg inn til kvinner og sånn. Skal jeg det? Ja, jeg, ikke du da, men din vise. Ja, jeg husker ikke med en gang, ja, men det er mulig det. Ja, jeg tror det vil avsløres etter hvert. Lite listing, tror jeg. Ja, lite listing, ja. Men den har en moral den også. Da får vi høre på den. Moral er bra. Bagren i Paris. I Parises by en bager levet fredelig for sant. Men mens mannen bakte kager, kona elsket en løytenant. Slikt noe må ei kalles rett. Kjære koner, gjør ei dett. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Og en dag mens mannen spaserte seg en tur på Champs-Élysées, straks var løytnant en hos kona, og for henne lå opp på kne. Men akk, så kommer mannen hjem, og historien blir slem. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Kona fluks sin løytnant gjemte ut i bagerovnen bratt. Mannen ville ikke skjemte da han skjønte galt var fatt. Åh, mens han smilte gromp og vilt, hente han en mektel. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Iblant kringler og blant båler, kavringer og vetebrød. Løytnanten det ei utholder, men er snart fullstendig død. Slikt noe må jo kalles frekt, for mannen ble fullstendig stekt. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Bageren ble arresteret. I slik bagning er forbudt. Derpå ble han giljotineret og var derfor helt kaputt. Kona udrukna seg av sorg og ble innlagt på La Morgue. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Fiddeli jung, kong, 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 kei. Koner, dette råd mottager, hjem i ovn, ei venen kjær. Hør nå også, min kjære bager, og av denne historie lær, at løytnanter ei stiges og la dem heller være rå.